Her er de i gang på første forsøk. Theodor Pettersson lyner oss ute raskere enn selv Orstjogo. Ja, men det så vi på Bislett før i uka. Han er veldig sterk til første 20 meter av Theo. Pleier Orstjogo også å være, men han tar det litt penere her. Innersporet, først inn i bakken foran Kriuko med Theodor Pettersson. Både Brandsdal og Nordtug er jo relativt beskjeden i starten normalt sett. Så klusser brødrene Nordtug til der. Det ender med at Thomas må stoppe helt opp i bånden av bakken. De tør ikke å kjøre, de gikk i full gass foran der, så jeg tror nok Petter kommer seg av sur igjen. Det samme gjelder Thomas. Jeg synes Brandsdal har fått en fin åpning. Har gått ganske rolig i den første bakken og leter vel etter andre tredje posisjon da. Orstjogo kommer seilen opp. Det er litt lureløp dette. Lekende lett staking på Brandsdal her. Har ikke brent av mye krefter i det hele tatt. Thomas Nordtug har gått forbi Petter som ligger helt sist på dette tidspunktet igjen. Det er vanlig at Petter være bak der, og så holder han seg nok bak også i det vinden kommer kraftig imot her nå. Tar sporet bak de andre her, Nordtug. Fåker litt grann snø inn i sporet, så det er ganske dårlig gli i øyeblikket. Kriukov tar teten her foran Theodor Pettersson. Det er perfekt for Brandsdal og de norske. Petter vil gi litt opp i feltet, ja. Ja, han går litt tidligere denne gangen enn han gjorde i semifinalen. Thomas Nordtug følger bakerst her nå. Nå har Brandsdal plutselig satt litt sjakkmatt. Har han vilt for lenge? Det er skummelt å være på tredje posisjon ut av den svingen, egentlig. Får vi se hvor hardt Kriukov svarer bortover her. Brandsdal er litt inneklemt her nå. Får vi se hva han velger å gjøre. Nå har du ikke den vind så kraftig imot lenger, så nå går det an å gå opp i tet. Nå angriper også Thomas Nordtug på utsiden. Kommer opp på siden av sin bror. Er det noe plass til Brandsdal her da? Ja, Brandsdal har havnet i dødens posisjon på vei inn på oppløpet. Petter han kommer til å gå inn i tet sammen med Thomas Nordtug og Kriukov. Hopper inn foran Kriukov her. Og så smeller Petter Nordtug til. Brandsdal er innestengt. Thomas Nordtug oppe på en andre plass. Skal vi få begge brødrene på pallen? Petter er jo totalt overlegen så langt i denne spurten. Han kommer opp på flata i klar ledelse. Ja, dette blir Petter Nordtug show foran det svenske slottet. Han vinner i Stockholm for første gang foran Eirik Brandsdal, som gikk et enormt oppløp, men var innestengt til starten. Endelig vinner Petter Nordtug også sprinten her i Stockholm. Dobbelt norsk. Og setter et veldig stramt grep om både Dario Colonia og Alexander Legkov i verdenscupen sammenlagt.